Hei og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det en kort infovideo der jeg sier at jeg har lagt ut en video på felleskanalen jeg er med på. Den heter Vikings of Norway. Den skal bli linka i beskrivelsen og skal prøve å få det til. Der jeg spør om spørsmål til en Q&A. Så hvis du har noe du lurer på om den kanalen der, da, så kan du gå inn der og så stille spørsmål der. Jeg venter fortsatt på spørsmål, så har du noe dere lurer på, så skriv det i kommentarfeltet der. Den kan videoen der. Jeg skal få linka til kanalen der, og videoen på slutten her kommer opp på skjermen. Der er kanalen og kanskje der er beskrivelsen. Så da vil jeg bare informere om det, og så er det at jeg tenker å ordne en ny episode i ukens Fotballnytt snart. Fordi at det har de store fotballøyene har begynt på igjen. Så tenkte jeg å ha sånn ukens Fotballnytt, en serie der jeg har hatt føring virusgranen. Når jeg har hatt tid og snakka om det er fotballnyhetene for den uka jeg filmer, da. Så ja. Så tusen takk for å ha sett på denne korte infovideoen. Husk å abonnere og like. Trykk på varselbjella. Og abonner hvis du er ny. Og trykk på alle varsler. Da går du ikke glipp av noe på kanalen min. Så jeg lurer på hvorfor jeg har vært stilt på kanalen min i siste. Det er fordi det har vært så varmt at jeg har ikke orka å lage videoer. Jeg har hatt lyst til det, men det har vært så varmt at jeg har ikke orka. Så derfor så har det vært stilt her. Jeg skal prøve å få litt mer aktivitet på kanalen her framover. Og snakkes kanskje på kanalen min. Over og ut.